Dette er historien til Kristoffer, som var et mobbeoffer. Jeg dyr og sap, har du penger mine? Nei, jeg har ikke penger deres. Skal du ha bank? Vi skal ha det for 3 dager siden. Kom, vi tar den. Kristoffer er nå en zombie. Han går for å prøve å finne gangsterne som knuste han.